Jeg heter Fredrik Gnatt, jeg 26 år. Jeg spiller guard, litt forward av og til. Stort sett guard. Og det er så mange ting, synes jeg. Selve det å være konkurranse i et lag, lagånden som er der, det at man sammen jobber mot ting, samtidig inni alt det individuelle, i det når du setter en trepoenger, eller gjør noe kjempebra i forsvaret, tar en tur, et eller annet sånt. Følelsen du får i det du har gjort noe sykt bra for laget ditt, er ubeskrivelig. Det jeg får mest kick av er når vi spiller i gymlahallen, og på en måte særlig hvis vi har ligget under noe sånt, og vi begynner å momentum, vi begynner å gå vår vei. Og så når du da gjør en av de der små tingene som kan forandre kamper, om det er den treen, eller den chargen, eller et eller annet sånt, og publikum jubler, og benken reiser seg og jubler, og treneren er der, og du får de her av de andre gutta på laget, det er sinnssykt kult, og det er det jeg elsker best av alt.